Hvordan så vi en frelstund tryggvande menneske som vøkt og som sier seg bergast vid djevelen, hava bardigar vid djevelen. Hva sier du vid en slukan? Ja, jeg vil spørst, hva for møgnet gong du i? Gong du i en satans reivrendare pinsamøgnhøyt? Så jeg sier reivrendare så møgnet at hon pervers, altså. Det som vender nye vender opp, man vet ikke nekka som helst. Snakka bare om pengar, og kristen kunne hava der andar, og ditten, datten. Eller hva for møgnet gong du i? Du gong du i en slukkar møgnet, så er du fotler skrepo. Fotler og i liggen, du er lærdur fals, og tun hjertans fokusering av mammon, og ditten og datten, og et eller annet, bla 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 bla. Humbug og piss, ur endi annan. Lugist kvarskje øynene løren. Fyrra Petur 5:8, øyna fra 3, vir edruer, vir arvakner, av tog at tykkara motstandare, djevelen, som en øylande leiva gonger søkjande kvann han kan gløypa. Så stande vujare. Kvarjon standi ui møte. Støvofaster ui trunne. Hva det til å stande ui trunne? Det at jeg var pumpa sånn trygg, jeg har trygg, det til å stande ui trunne? Når jeg stande ui trunne til å være lærdur godslærerne, det Nya testamentlige doktrinene, som det slett ikke vil ha lært i pinsamanjøten i røver. Jeg vet ikke det. Man skal lese gamla bøker for å lære til tingene, fra 1800-tallet, så det. Man skal ikke på reformatørene og fremetter for å lære til tingene. Da har det ikke det. Jeg standa og i trunne til at vita hva Nya testamentet kviler og standa her, og hva det og hva du gjort det til av Guds nåde. Vita det. Og hvor bor ut her, og standa fastur her, og vigilier. Og bardagen mest uten sinne, og uten hjärta, færa bort av gloja, at slakka. Vi skulle standa støvfast i trunne og standa djevelen og møte. Halleluja. Og stand jo under møte, så skal han flytja fra det kom. Ja. Jeg minns ikke hva det stendur. På en nu. Men at det her Efesos 4:22, og jeg heldur gjeva plass fyrir djevelen. Ikke gjeva djevelen rom. Hikk, at mennesker som vøkt, og som bergist ved djevelen, ja, at tryggvande mennesker som allåpe. Jeg vil også si av det her, les tunna Bibel, og gir lentar sinnes tunns vi sannløyga. Og då a sværa. Det kan ikke gjøre fyrir til. Det måst tro du å gjøre. Du kan ikke bli ved å være babykristen som skal nå får jeg av møte til forbønn. Hvordan sværa Jesus? Han sværa vi Guds åre. Skriva stendur atter. Og så sværa han. Således måst du sjálfur du a sværa. Ta i tubler alle oppen klokkan 3 i morgenen. Vaknar, har drømt okkur rævligt og kjenner til at djevelen løyper at det. Hva gjør du da? Ja, ta det to. Ta akkallat av herran og byr.
og det som tar løy bra, du sverer rett, du reker det. Du reker det borster. Og hvordan så vi øynene som avloppen og har bruk for hjelp, ja, man kan bygge hver for øren stendur, at det med å være grøtter. Jaktsbrevet. Sjåan, det kunne vi bygge og ta gjerne vidt, ta kunne vi også bygge sånn her, hjelpa vi kommer til å bygge, men også gjør vi noe vedløying. Vedløying lærer han opp og utruster han til sjálfur å stande og bergast og vinna. Og vinna hverja fyrr. Jakobs brev 5:16. Jotte tykker av feiler hver for i øron, og bie hver for i øron, etter med å være grøtter. Hinn virkna var sama, innelige bønen av rettvusen manne, megnar mykje. Men det et tryggvande menneske som vil ha forbund fra meg, så får jeg ikke kaste et eller andre ut i. Så dummer jeg ikke. Sars du? Men man kan spørre inn til hvordan livet du, hver du, har man fornemmelse av at dette mennesket egentlig frafallet, så det løya det innat til Jesus omveis krossen og under blået. Og det hvis hjertet just menneskene vil, så løyer du det, og hjelper du skulle ikke be sammen, så be til og alt det her. Og det ta kom inn at vi sin fotla hjärsta inn under Jesus, så det kommer under blået, og så hitt langt vekk. Så det langt vekk. Slått brott. Så gjør jeg på det her. Og skulden kan manifestera seg oi tøy at det kommer inn eller oi tøy kampen hun her, ja, så stendet du tøy imot det. Men så det til at mennesker vil ut i myrsken og du kommer inn og her en kampur, oi tøy at det henter. Ok, så det til. Men så mennesker kommet inn. Du kanst ikke være bæge, velge i det hva du vil ha fyltja. Det det som jeg vil si deg om. Og ta i det kommet inn, genge så fram etter. Fra dårl til dårl og fra kraft til kraft. Og gjev ikke djevelen noen neka rom. Jakobs brev 4:6. Undergjevet tykken sjálvar tøy fyrir gode, stande djevelen under møte, og han vil fludja fra tykken. Sagt at hong saman. Undergjevet til gode. Det tøy vilje. Du gonger her, og du undergjevet til han. Du gjevet til lansara. Undergjevet tykken sjálvar tøy fyrir gode, stande djevelen under møte, og han vil fludja fra tykken. Han vil fludja fra tykken. Han vil fludja fra tykken. Statt djevelen med ut, han vil fludja fra det her. Men det første at du måste være undergiven gode. Kjenn god. Tåsa vi han dagliga, fyll konen, les hans her år, vi et byande menneske. Liv tatt inn i honom. Og kjemel djevelen her, så sier hun affæra. Bygg at rom med Satan i Jesu navn. Det kan du gjøre. Hvis du stender under med at undergiven gode, så flytter han fra deg. Du sterskere enn han. Ikke du, men han som bor ut der, sterskere enn han. Det måste du vite. Du trygg må ikke være at du pastor og tar eldst. Du trygg må være god. Og han bor ut der, hvis du frelst.
Halleluja. Ja. Hver det stendur at tid but mun du har tid av vunn i heimen til han som bor til sterkere han som bor i tykken enn han som i heimen. Det stendur i første Johannes brev 4. Boja mer. Og hetta det som hevur vunnið á heiminum trygg okkara. Men trygg okkara ikki á okkara trygg við á hvar vit og bla. Okkara trygg á Jesus og á Gud. Og hans ord. Det som vit standa á. Halleluja. Og i tog vi sterkere enn alt fra fortjentalen. Fyra. Første Johannes 4. Tid av gode, luttle bøten, og hava vunnet iver tøymon okra futjentun, som av Satan, som Satan virkar i jøkken, vi tar vunnet iver tøymon. Til større han som ui tykkun, enn han som ui heimen. Hver ui heimen? Satan. Hver ui ter? God. Du hava vunnet. Forstått det, og liv og ljøsen av tøy, og vita det, han som ui mer sterkare, jeg har vunnet. Nu kom jeg her, ikke ui mer selv i sterkare, men han som ui mer, han har vunnet. Angen i heimen, angen heimsens baden, eller at han første teier under, som sterkare enn jeg. Tid av gode, og har vunnet i heimen. Og det ikke du vi det sterske økken sjølven, så at tid av gode luttle bøten, og hava vunnet. Hver det vet hava vunnet. Det må den sutja. Og hava vunnet i vårt heimen. Til større han som ui tekkun, enn han som i heimen, til Satan. Han som i okken større, til god. Amen.